Hei, og velkommen til Mineralparken, en spennende aktivitetspark på Evje. Legeplassen, badestranda, klatretårnet på vannet, supersklia, skattejakta og alle de andre aktivitetene er åpne hver dag i hele høysesongen. Innendørs er det også ulike spill og aktiviteter som gjør at parken også er et godt alternativ på regnfylte sommerdager. De kan se på steiner og krystaller fra hele verden. De kan gå på leiding etter dem, de kan ta på dem og lære om dem, sånn som de ikke kan noen andre steder. Inne i fjellet ligger Mineralparkens hjerte. Her finner du over 1200 steiner og mineraler fra hele verden. Mange barn synes det er gøy med stein, og på Mineralparken kan de lage figurer og smykke av dem. Ønsker man å overnatte hos oss, så har vi også egen familiecamping, og vi har leiligheter til leie i Laftehus i parken. Leilighetene har plass til inntil 6 personer, og billettet i parken følger med. Ta med familien og besøk oss i sommer. Velkommen til Mineralparken!